Askonsdag markerer begynnelsen på vår vandring mot påske, på mot Herrens lidelse, død og oppstandelse. Vi skal følge ham på den veien, og liturgien har veldig tydelige tegn for å betone dette. Asken er tegn vi har overtatt fra Det gamle testamentet, som et tegn på bot og omvendelse. Vi husker for eksempel profeten Jonas som preket omvendelse i Ninive mot kongen. Strødde aske over seg som et tegn på at han ville høre på.